folkens! I dag er det lørdag og en dag til 17. mai! Best av alt er at i morgen skal det regne, og det blir gnagsår, og isen kommer til å renne, og... Jeg tror allikevel at det kommer til å bli en veldig fin feiring, og derfor må dere fortelle meg hva dere skal gjøre på 17. mai. Var ikke god. Da tenker jeg bare å hoppe videre til tittelen på denne videoen her, som er... Og action! Hvor jeg skal ha det her ligger, hva slags jeg skal ha. Da skal jeg trekke første lapp, og... På haka skal jeg ha... Eyeliner på haka. Yeah! Åh, faen. Da er den her da. Skjegg. Ok, så neste lapp. Mascara. I midten av brynet. Altså her. Ah, ikke helt det jeg hadde håpet på, men... Ja. Så... Ah, nei, ikke på brynet mine. Sånn, men da er det neste lapp, og... Jeg tror to må trykke mitt. Ok. Leppomade. Ja, men den trakker jeg just da. I midten her, faktisk. I kina, ok. Der har den. Den blir kjempefin, og så snører ekstra godt inn i kina. Det gir deg en ekstra rosa farge. Og... Ja, det ser godt. Er ikke jeg fin nå? I hvert fall jeg. Strapp! Takk for igjen. Og det ble en crayon liner. Og den skal jeg ha i... På tenna! Dette er crayon liner. Veldig hyllaktig. Naturlig glød! Au! Det er vondt! Naturlig glød, liksom! Jeg råder dere å bruke denne mørkerøde leppestiften, fordi det gir liksom litt lysere glød på øyelokka. Og abb! Og det gjør veldig godt å ta på! Og jeg råder dere å ta litt under øya, fordi det ser enda mer ut som en jungelpirat-aktig ting. Og hvis du tar og liksom tegner et lite hjerte her, på begge skinn, som ser ut som ræver, og fargelegger dem med leppestiften, så ser det enda mer ut som en psykotisk indianerdame. Neste lapp, og det er... Kan jeg se mer om det jeg fikk? Øynskygge på... Den har trukket seg fra øyelokk. Fra... Men det står øyelokk to ganger. På... I panna! Hva var det jeg sa? Øynskygge i panna. Greit, da bruker jeg... Jeg liker å bruke en, nå ser jeg at jeg bruker veldig mye rosa og røde. Da liker jeg å bruke... Litt lysere toner i panna. Og da bruker jeg øynskygge sånn at det skal bli litt sånn lysere i stedet for foundation. Det er jo litt teit, ikke sant? Bruker jeg det og gnider liksom utover sånn. For da blir det ferdig med veldig mye finere. Da skal jeg trekke nøkkelapp, og det er to igjen. Og den jeg trakk nå var... Foundation! Og det foundation skal... På leppene. Jeg liker liksom å bruke sminke andre steder enn der den egentlig skal. Ikke sant? Og da ser du mer naturlig ut også. For da ser du liksom ut som en Slenderman da, på en måte. Spesielt hvis du gnir det sånn psycho utover. Alt
finere ut, for da kommer, ser bare litt altså, bare litt på utsida, så ser du enda finere ut.